Ryang med det sjunde ping maskott slöp FM4. Nummer 2 kost i Chastelin kjapp ut der, og så 6 Beaks ready to rumble. Bak disse 3 SPS Veni Vidovici. Deretter som 4. åtter Shiny Knight. Så 5 custom. Det blir 2 kost i Chastelin som er i føringen der nærmest seg 6 Beaks ready to rumble. 3 SPS Veni Vidovici. 4. åtter Shiny Knight som er på vei frem. Deretter 5 custom som innenfor seg har en Nighty Dancing. Så nummer 7 Star Comfort, deretter bakerst nummer 9 Daddy Bob. Tokas i Chasselin, først opp mot de første 5, setter disse til 15-3. Tokas i Chasselin i føringen, hatt Shiny Knight utvendig 1500 fra mål bak disse. Så har vi nummer 6 Beaks Ready to Rumble. Frem til han utvendig 5 custom, tredje utvendig har 7 Star Comfort. Tredje innvendig 3, SPS Veni Vidovici, bak til nummer 1, Heidi Dancing, bakerst nummer 9, Daddy Bob. Tokas i Chasselin i føringen, 8 Shiny Knight utvendig, lederyggen på 6 Beaks, ready to rumble. 5 custom i han utvendig. Kommer opp mot de første 1000, har vært tempet en bit nå med nummer 2, Kassi Chasselin, først åpner de setter 18-3. Runden igjen er løp 7 FM4, men var tok oss i Chasselin i føringen, 6 Beaks ready to rumble i ryggen, 8 Shiny Knight uten ryggen, deretter han utvendig 5, custom. Tredje utvendig 7 Star Comfort, bak den nummer 9, Daddy Bob. Tredje innvendig 3 SPS Veni Vidovici, fjerde innvendig sitter nummer 1, Heidi Dancing. Ut mot den siste langsiden, tok oss i Chasselin i føringen, 8 Shiny Knight utvendig, 6 Beaks ready to rumble i lederyggen. Da angriper nummer 9 Daddy Pop, han utvendig 5 custom, så nummer 3 SPS Veni Vidovici. 1518-1 med 2 KC Chasselin, 8 Shiny Knight, deretter 6 Beaks ready to rumble, vi har spunnet 9 Daddy Pop. En på siste svingen da med 2 KC Chasselin, gjør det fortsatt bra til Shiny Knight, forsøker utvendig til 6 Beaks ready to rumble er bak disse. 9 Daddy Pop er oppe som fjerde. 2 KC Chasselin. 8 Shiny Knight, 6 Beaks ready to rumble angriper, 9 Daddy Pop kommer lenger ut. Ut i oppløpet tok oss i Chasselin, først 8 Shiny Knight utfordrer lenger ut, 6 Beaks ready to rumble lenger ut, 9 Daddy Pop. Står og veier til på oppløpet her, det tok oss i Chasselin, 8 Shiny Knight overtar lenger ut, kommer 6 Beaks ready to rumble, aller lengst ut kommer 9 Daddy Pop. 9 Daddy Pop er den største farten, 6 Beaks ready to rumble forsøker oss litt imot, men her kommer den første for 9 Daddy Pop, for han 6 Beaks ready to rumble, 8 Shiny Knight. Vi er i gang med det.